Ja, god morgen alle sammen. Da er vi på tur med en ny sykkeltur i dag. Turen i dag går mot Lillehammer. Har tenkt å sykle litt oppover mot en plass som heter Messenalli. Bare sjekk at det ikke kommer noen biler. Det gjorde det ikke. Det ble litt mye trafikk, så jeg måtte bare ta en liten stopp nå, bare for å slappe litt trafikk unna vei. Da kan vi fortsette å sykle mot Lillehammer. Turen går denne gangen mot Lillehammer. Jeg har tenkt å sykle forbi Lillehammer sentrum, Maihaugen. Jeg vet ikke om vi tar Maihaugen på turen til eller ifra, men i hvert fall så skal vi sykle gjennom Lillehammer og en tur oppover mot Messenalli, og jeg tror det heter Vårsetergrenda. Som dere ser, så er det nydelig vær ute i dag, og så her tror jeg det blir en kjempefin tur på sykkel. Det er jo lørdag, så det tror det kan bli litt lite trafikk, og det er bare en fordel når man skal ut og sykle. Så sykler vi jo gjennom Øyer sentrum. Lilleputthammer passerer vi jo akkurat nå. Tenkt å krysse veien og sykle etter veien her borte, så ikke vi trenger å sykle der han som løper. Jeg er litt småforkjølet i dag, men det kan også være allergi, siden alt er i blomst. Da passerer vi snart Øyer ungdomsskole og Hafjell alpinanlegg. Det var jo litt vind ute i dag også, merker jeg jo nå. Men det blir en fin tur for det. Ikke mye snø igjen på alpinanlegget. Da går turen videre mot Lillehammer, så kommer jeg innom og kommentere ting om en liten stund igjen.
vi har nærmeste område her de holdt på å bygge en ny motorvei som skal gå nordover i Norge. Litt motvind har man i dag, men det er kjempefine sykkelforhold. Og så har flua også begynt å våkne, så man steller ned et par fluer under veien. Fint at de har laget en ordentlig fin vei, sykkelvei ved siden av anleggsområdet, så man slipper å sykle der det er anleggstrafikk. Og de er utrolig flinke også her til å vedlikeholde veien, for det, etter hvert som det blir grus på den, så kommer de å koste det bort. Og det er utrolig bra siden å sykle. Nei, se der møter vi jo en annen syklist også. Her vet at det er bare løsgrus, så her bruker jeg å slakke av hver gang. Jeg har ikke lyst til å lage til knadd og fall. Men jeg må merke det at han er litt ute av trening. At han blir andpusten etter så kort. Det er jo flere uker siden jeg var ute og syklet sist gang. Da ser jeg det kommer en buss bakom, så da stopper vi her. Bussen har kjørt forbi. Skal bare justere kameraet litt, at dere får se ned til anleggsområdet. Så dere ser, så går det fremover. Sakte, men sikkert. Da skal turen gå videre mot det kameraet, det setter seg jo så fast. Da går turen videre mot en lille hammerområde, så kommer jeg snart å prate litt til. Nei, se, der kommer det tog også.
sier? Ja, kjøper deg sykkelsko. Jo, jeg skal gjøre det. Hæ? Ja, jeg skal gjøre det. Det er ikke elsykkel det da. Nei. Jeg driver jo en YouTube-kanal, så. Hæ? Jeg driver jo en YouTube-kanal, så. Ja. Sykler litt rundt omkring i Norge og viser sykkelveier. Ja, ikke enda, rundt 40-50. Jeg har akkurat startet. Ja. Så du filmer nå, ikke sant? Ja. Pluss jeg legger av til telefonen der, og så prater jeg. Og legger inn på filmen etterpå. Men jeg legger musikk på som regel når jeg sykler bare sånn her. Og så klipper jeg det ned til det beste. Ja. Takk. Sånn, der var vi tilbake igjen. Det er lite rest med en annen syklist. Jeg har litt småprat underveis. Det er bestandig koselig det. Men nå skal vi inn på gang- og sykkelveien og sykle litt saktere. For å vise litt hvordan det ser ut her mot Lillehammer. Nå passerer vi høyskolen. Kanskje du kjenner deg igjen hvis du har vært student her tidligere. Det er jo flere som går tur, at det må være litt tøffelig å snakke litt det. En liten drikkestopp her for forbi det krysset. Ja, da fortsetter vi mot. Vi tar først opp mot sykler på øversiden av byen. Og forbi Maihaugen. Så tar vi sentrum på retur. Det er sånn det er når man er ute og sykler, så plutselig så bestemmer man seg, og så ombestemmer man seg, og så bestemmer man seg igjen hvor man skal sykle. Jeg kjenner det at jeg må ut oftere nå og sykle, for det her var jo rett og slett tungt i dag.
men det går det fremover oppover bakken. Og det er det viktigste. Da skal vi ta en liten pause her. Og så... Hun så ut som jeg har sett før ute på mine sykkelturer. Så da blir det en liten pause igjen og trekke litt pusten, så kommer jeg tilbake og prater mer etter hvert.
gang. Under OR-tida så heter det her Håkonshavn. Det området vi sykler forbi. Og det er jo en del av Olympiaparken. Vi skal komme oss over veien. Egentlig et veldig fint område å være ute og sykle i. Stille og rolig. Og veldig mange som bruker å være og trene i dette området. Det er jo her det er tilrettelagt for å kunne være ute og sykle hele året. Vi tar på fortøy bortover, så har vi god tid til å sitte og snakke litt og fortelle litt om området her vi sykler. Snart kommer vi til Olympiaparken og vil se de hoppbakker som ble brukt under OL. Jeg mener de heter Lysgårdsbakkene. Men det kan vi finne ut. Jeg begynner å redigere filmene og tekste hele riktig navn. Så se om ikke vi kan ta en liten sving opp for å vise dere bakkene. Jeg blir ikke å sykle hele veien opp til hoppbakkene i dag. Jeg har heller tenkt å sykle mot Maihaugen museumsområde og så videre oppover bakkene mot Messenalli, som er et stort, fint hytteområde. Jeg blir ikke å sykle opp dit heller, helt opp i dag. Jeg har en liten tur her bare for å vise. En liten sving opp. Da ser vi rett frem hoppbakken. Da skal vi snu tilbake ned. Her er det kjempefint idrettsplass. Tilrettelagt både for løping og fotball. Nei, da går turen videre. Da skal jeg ut på en vei som ikke har skyllet så mye. Og se om vi finner veien fremover hvor vi skal hen. Det blir litt spennende. Jeg tror nok at jeg må ta opp kartet på telefonen, så slipper jeg å sykle så veldig mye feil.
altså på øversiden av Lillehammer sentrum og sykle. Kommer det syklist snart forbi, men jeg skal slippe henne forbi så vi kan prate videre. Litt morsomt, det henger seg litt på syklistene for å se hvor fort de sykler. Kommer vi bortover mot Maihaugen. Da blir det en liten pause fra meg, så kommer vi inn og vi begynner å nærme oss toppen igjen. Jeg mistet jo mikrofonen underveis, da har dere mest sannsynlig ikke hørt det jeg snakker om. Så da blir det en liten pause fra min side, og så kommer jeg tilbake snart igjen og prater videre.
Sånn, da var jeg fremme med dagens mål. Jeg skal ta snart og snu nedover. Jeg skal bare se litt hvordan det ser ut her oppe på denne plassen. Det var god trim opp de bakkene der. Det var en del spratte bakker å sykle i, men det var utrolig bra å sykle. Det var rent morsomt. Her oppe har jeg faktisk aldri før vært å sykle, så derfor tenkte jeg å ta en liten sving om rådet, bare for å se hvordan det ser ut. Syklist også. Ja, så vi også snur i dette området. På tur hjemover igjen etter en nydelig fin sykkeltur oppover fjellet. Jeg bare håper det at det blir god lyd i mikrofonen i dag, siden det første gangen jeg bruker den, og at den tar bort litt av den vindsusen som er ute, at dere faktisk hører hva jeg prater om, som dere ikke gjorde tidligere når jeg bare brukte kamera. Så det her blir morsomt å se på hvordan det blir. Også vært litt artig det at vi har truffet litt andre syklister også i dag ute. En vi har fått prate med, og noen som ikke ønsker kontakt, men sånn er livet. Det er morsomt, jeg vet det, å være ute og sykle og faktisk komme i kontakt og snakke med personer som også er ute og sykle. Og kom oss sikkert over veien her, så nå skal vi sykle nedover gangfeltet. Sakte og pent. En gang har jeg også lyst til å sykle over den gangbrua dere ser rett frem, og så oppover mot Mesnalia og se hvordan det ser ut der. Men det har vært en utrolig fin tur bare opp de her bakkene. God trim. Og ikke minst fått opp litt pulsen og kjenne at hjertet får jobbe litt. Det er det beste med hele sykkelturen. Jeg er jo enda inne bare i læringsfasen på YouTube-kanalen min, selv om jeg har nå drevet på over et år, så lærer man seg jo stadig noen nye triks. Så hvis dere har tips til meg, så gjerne kom med dem. Og hvis det er noen som har lyst til å sponse meg nye sykkelsko, så er det bare å ta kontakt. Dere finner e-postadressen min på YouTube-kanalen. Det her og sykler da kom opp. Vi får se. Jeg håper ikke jeg sykler feil. Det hadde jo vært katastrofe. Ikke katastrofe da, i den forstanden. Jeg hadde jo blitt en liten ekstra tur det da. Men vi får nå se om jeg husker veien ned. Faktisk er det første gangen jeg sykler oppover her, så det kan jo hende det at man roter litt før man kommer seg ned bakken. Bratt var det i hvert fall å sykle oppover her. Men god trim, og utrolig fin natur å sykle, og ikke minst så god luft det her å sykle. Det er jo, du kjenner det at det er godt å bo
litt utenfor byen, og ikke bare kjenne eksoslufta. Denne bakken vi kommer i nå er spesielt bratt, og var utrolig tung å sykle. Her skal jeg ta det med ro nedover, for jeg har ikke verdens beste bremser lenger. Jeg skulle ha burde bremse sko på sykkelen, men det får jeg nok gjøre etter denne turen. Se, her er jo til og med skilt med blinkende lys hvis det kommer biler, så det var jo kjempebra. Her må jeg sykle flere ganger. Det var utrolig fint å være her oppe og sykle. Her trivdes jeg. Og artig å være på nye veier også og sykle. Og se litt andre ting. Hei, her var det ikke her jeg kom fra i sted. Sånn er det. Da må vi lete litt til. Da var det ned der, den lille veien der som jeg ikke trodde. Jo, det var nok her vi kom. I sted. Ja, nå kjenner jeg meg igjen. Så var det under veien her igjen. Det er fint å være ute og sykle, og anbefaler alle til å komme seg ut og sykle. Nå blir det en liten pause fra min side, og så kommer jeg tilbake med mer snakk når vi begynner å nærme oss hjemover. Så ha det bra, og så får vi mer informasjon før jeg kommer hjem.
å være sammen med min mor. Hei, ja. Hei. Hei. Ja, som den observante seer du er, så oppdaget du sikkert at det ble ikke Lillehammer sentrum tilbake. Jeg fant plutselig ut til at det var mye mer gøy å sykle over Ringnesbrua og så ta veien på vestsida av Lågen, som er elva som renner nedover her, tilbake igjen. Jeg så bortover sentrum, og det var så mye folk i gågata. Jeg fant ut at det gidder jeg ikke for. Det blir for mye folk å redigere bort på filmen. Da er det bedre å ta en mer rolig vei å sykle. Og her er det kjempefint å sykle. Her er mest syklister og de som går på rulleski som er her. Jeg synes jeg hørte noe bakom meg, men det var det ikke. Det var ikke biler likevel. Og hør hvor fint det er med fuglesang og kvitter når man sykler. Jeg håper at det kommer på filmen. Det gjør godt med sjela å høre på. Litt elvebrus og fugler som synger og kvitrer rundt meg. Da føler man det at man lever. Da skal vi snart ta et bittelite stopp, så jeg kan ta ned kameraet igjen og kanskje sykle videre. Her er jo en perfekt plass å ta et lite stopp og legge telefonen ned i veska igjen. Og det er så fint når det er så stilt og rolig ute. Og høre på alle dyrene. Her ser dere hva jeg har på meg i dag. Det renner litt sur vind til tross for at det er 15-16 grader. Så jeg valgte å ta på meg tights på utsida av sykkelbuksa og vindjakke. Jeg gidder ikke å sykle og fryse. Men nå blir det en liten pause fra meg igjen, og kommer snart tilbake igjen med mer informasjon.
Ja, da går denne turen mot slutten. Og det har vært en helt fantastisk sykkeltur. Nå ser jeg jo det at det var veldig dårlig bilde av meg på kamera, for jeg sto der rett bak. Sånn bak skyen så ser jeg det at det var ikke helt ideelle forhold. Da vi kommet tilbake igjen i Øyer sentrum og passerer nå ungdomsskolen. Selv om ikke jeg vises på kamera, så regner jeg med at lyden høres. Eller det kan jo bli bedre når man begynner å se det på mobilen i ettertid. Det kan jo hende at jeg har vært borti noen innstillinger på telefonen forbi farta, men det får vi ta etter hvert. Da passerer vi Lilleputthammer, og snart er vi med Lekeland, Hafjell Lekeland. Det var mye folk ute gikk i dag. Det var jo fint at folk kommer til å levne til livet. Da passerer vi Spar, matbutikken som vi har her i Øyer, og Scandic Hafjell, som er egentlig et kjempeflott hotell. Da skal vi svinge oppover til møteplassen igjen, for så å stoppe filmingen for i dag. Ved en liten på gal siden av veien, siden det ikke kom biler, og kom oss inn på gang- og sykkelveien. En renn av øynene mine nå. Ganske mye pollen ute akkurat i dag. Da gjenstår det å takke for meg for denne gang. Og liker du filmene som jeg legger ut, så gjerne abonner og kommenter. Det blir jeg veldig glad for. Så ha det bra for denne gang, og velkommen tilbake og se flere videoer. Her kommer det mange videoer etter hvert. Ha det bra.